Det har vært en kollektiv botsgang fra mediehusene i siden frifinninga av Viggo Kristiansen. VG har også klart og tydelig vedgått og vedstått seg sine feil og mistak. Den eneste forskjellen, ikke bare den eneste, men en tydelig forskjell, som tydelige forskjellen er at VG har valgt å evaluere seg selv i dokumentarformatet. Det er foreløpig unntatt offentlighet, men Gard Steiro han bjuder på litt i dag når han skal fortelle oss om hva refleksjoner og konklusjoner VG har gjort seg sjøl. Vær så god, Gard. Takk for det, Håkon. Jeg vet ikke om Det er riktig å si at det er unntatt offentlighet, men vi skal komme litt inn på å fortelle hvordan vi har jobbet med vår prosess her. Og Bare for å begynne med det som alle sier. altså at Når, når det gjelder VGs dekning her, så er det jo riktig å si at vi sviktet i flere faser. Jeg vil vel si i alle sakens faser. Og det vi har vært opptatt av nå, det er å finne ut hvordan kan vi kan lære av saken i VG. Og så vil jeg bare si, der, det tror jeg er litt viktig å få sagt òg, at det er jo ikke sånn at uh, det er mange i VG som òg gjorde en god jobb med barneeiersaken. Uh, og det, der har jo jeg også, må jeg jo òg rose TV 2, som jeg syns gjorde en veldig god jobb her. Problemet er jo med denne journalistikken at den kommer for seint, så den veier ikke opp for feilene som er gjort tidligere. Så mener vi at Den første fasen i enhver læring den er jo å erkjenne feil. Hvis du ikke klarer å erkjenne feilen du har gjort, og beklage dem så er det veldig vanskelig å begynne en læringsprosess. Og Det har vi gjort i VG. Vi har forstått at vi sviktet. Vi har sagt det offentlig. Og vi har erkjent det internt. Men det vi sa da vi gikk ut og beklagde vår svikt i barneheia det er ikke nok å innrømme dette. Vi må bli bedre, vi må lære av det. Og det eh, gjorde vi ved at vi satte i gang et arbeid som har strukket seg nå over lang tid. Det begynte eh, egentlig da, eh, da eh, saken ble gjenopptatt. Det er Øyvind Næss, eh, stabssjef i VG, som har ledet dette arbeidet. Han er òg etikkansvarlig i VG og har lang erfaring. Og så ville vi ha inn eksterne folk til å hjelpe oss med dette. Det er godt å få et eksternt lik. Veldig glad for at Runa Kristiansen, som jeg ser er i salen, tok seg, sa seg villig til å være med. Og Adrian Steinbekkbakk, som er videojournalist, var med på dette. Mandatet de fikk, var ikke å lage en offentlig rapport som VG skulle publisere, men å legge til rette for læring i hele VG. Og når jeg sier hele VG. Så er det ikke bare for redaktører og ledelse og de som har fulgt og dekket Baneheia-saken. Men det òg legger til rette for, rette for læring for mange av de journalistene som jobber i VG i dag. Som er født bare noen få år før Baneheia-drapen skjedde. Og ikke har hatt noe befatning med saken i det hele tatt. Vi har tenkt som så at en evalueringsprosess den, i en sak av denne karakter, den kommer til å ta tid. Og den må vi sette av tid til. Vi har gjort det ved å bruke de kanalene vi har for evaluering i VG. Vi har brukt 10-45 møtene våre. Og vi har tatt inn ganske mange eksterne på disse møtene. Bjørn Olav Jahr har vært inne, holdt et godt møte. Vi har hatt inne andre journalister som var noen av de få motstemmene i saken. Og så har Vi har knyttet Barneheia opp med Tengs-saken, der vi ser likhetstrekk i eh, dekningen. Eh, så vi har hatt inne, representanter, vi har hatt inne da representanter fra familiene som har blitt rammet av dette, som har vært verdifullt. Og så har vi et ukentlig nyhetsbrev i VG der, som handler om bl.a. presseetikk. Og der har Barneheia-saken vært den store gjengangeren de to siste årene. Der vi har skrevet mye om eh, den og hatt refleksjoner om hva som vi må gjøre for å bli bedre. Så lagde, hadde vi et eget seminar i Baneheia. Det var den 4. mai. Eh, da var alle ansatte i VG samlet for å diskutere Baneheia-saken. Eh, vi hadde òg eksterne gjester inne der. Og så lagde vi denne dokumentaren eh, som vi viste på dette seminaret. Som et utgangspunkt for diskusjon. Men vi tenker òg at denne dokumentaren har en, verdi for, den har en verdi for de som er ansatt i VG i dag. Men den òg har en verdi tror vi, framover. For nye ansatte. og Nye generasjoner med journalister. Vi valgte, også, vi valgte da dokumentarformatet her. Fordi vi tenkte at dette kan være et bedre utgangspunkt for å skape en debatt i VG enn en rapport. Og fordi at vi vet at det ble skrevet andre rapporter. Vi sitter med en tjukken i dag, som VG også har bidratt inn i. Så jeg skal vise et lite klipp fra denne hvis lyden fungerer. Frem til 22.07. så var han samfunnsfiende nummer én, kanskje. Man har investert mye i at Viggo Kristiansen skal være denne forferdelige gjerningsmannen. Det hadde ikke vært noen andre enn Viggo Kristiansen selv som bestred dommen. Jeg var den gangen sikker på at han var skyldig. Hvis du får noe opplysninger som utfordrer det, da er det en viktig og journalistisk oppgave å belyse det. Man kan jo ikke si at folk får bare lese boka. Det er en servilitet overfor politi, påtale og domstol. Det krever jo også at man må gå i rette med seg selv, da. Jeg opplever ikke noe kritisk journalistikk og noen kritiske spørsmål til Jeg opplever egentlig bare at alt det politi- og påtalemyndighet kommer med, slukes rått. VG, som alle andre, var i den kollektive bekreftelsesfella. Det har ført til at VG ikke har grepet de mulighetene de har, har fått underveis. Dekningen av etterforskningen og prosessen frem til tiltale og også under rettssaken vil jeg si fulgte alminnelige, faglige prinsipper, slik de var på den tiden. Det som kommer ut både av både Tenks-saken og Barneheia-saken, er at mediene må være langt mer kritiske også til rettskraftige dommer. Fem ganger forsøkte Viggo Kristiansen å få saken sin gjenopptatt. Vi var for lite kritiske til Gjenopptakelseskommisjonen. I 2017 og 2021 kom de to bøkene som langt på vei bidro til å snu Baneheia-saken. den siste boken min om Baneheia, opplevde jeg jo en dørgende stillhet. Jeg lanserte en bok som ingen i pressen tok tak i. Det har ikke vært noen interesse på noe nivå i VG. Når noen, da, kanskje en motstemme, tar til orde for at vi skal gå dypere inn i en sak, så må vi ha det rommet. På kontoret mitt her nede har jeg bunker av bøker som folk sender meg som de vil at jeg skal gå inn i og skrive. Så det er helt sikkert riktig at vi kanskje fikk den boka, ikke tok den på alvor. Jeg vil si det så sterkt at vi sviktet i denne perioden. Det er et litt pliktløp over dekningen, mener jeg. Men jeg vil på en måte si at det er mange saker hvor vi kanskje glipper nå. Jeg vil liksom ikke drive veldig selvpisking. Det vi skal reise, er hva Jar gjorde med sin bok. Kritikken har jo til dels vært en slags svartmaling av medias rolle, som ikke jeg kjenner meg igjen i. Jeg mener at vi er på et bedre sted i dag enn vi var for noen år siden. Og det tror jeg rett og slett fordi man har lært og erkjent at her må man gjøre en bedre jobb. Det som er viktig nå, er at dette vi snakker om nå, ikke blir en sånn etterpåklok festtale. Det er ikke vanskelig å være politisk korrekt her nå. Det som er jobben det er å gå løs på at dette ikke skjer igjen. Og eh, målet med denne filmen var som eh, Mille sier på slutten, her, at dette ikke, vi skal prøve å unngå at dette skjer igjen. Noen har lurt på hvorfor vi ikke lager offentlige filmen, og det skal jeg svare helt kort på. Da vi uh, satte i gang dette arbeidet, så var premisset at dette skulle være en intern film. Vi ønsket at, uh, også at vi skulle få motstemmer inn i den filmen. Det er ikke sånn at nødvendigvis alle er enig i det jeg sier og det som blir uh, det er ikke alle, alle i VG er ikke enige om alt. Det var viktig å få inn i en film. Og vi tenkte at Det rommet for intern evaluering er best hvis dette er internt. Det var premisset vi gikk ut med da vi startet filmen. Uh, og selv om denne filmen ikke er farlig for VG, den er ikke sånn at den ikke tåler offentliggjøring, så er det premisset som er gitt til alle som stiller opp. Og det premisset endrer vi ikke i ettertid. For det vil gjøre interne evalueringsprosesser vanskelig seinere, mener jeg. Etter filmen så har vi fulgt opp, og vi har et egen barneheiagruppe i VG som skal jobbe med konkrete forslag til forbedringer av VG sin journalistikk og arbeidsrutiner. De har levert deler av sitt arbeid. Fortsatt noe som gjenstår. Det er en gruppe som er sammensatt Det er Øyvind som leder det, og reportere med ulik erfaring som går inn i det. Det de allerede har levert, er å levere VG sin krimplakat. Den er til ganske lik ser jeg an det dere har foreslått her, så vi har jo tenkt ganske likt om hva som er viktig. I normer i møte med saker. I store, alvorlige krimsaker der det er tvil om skyldspørsmålet. Og hvordan man skal unngå å havne i bekreftelsesfellen i sånne saker. Så det var det vi hadde. Takk skal Du ha, Gardner. du slipper ikke unna helt ennå. Fordi Vel og bra at VG er tydelig på å klargjøre premissene for intervjuene, i tråd med og dermed holde internt program. internt. Men det er en som figurerer her, som heter Hannes Kartveit, som tidligere også på leieplass i VG har manet til ro i Baneheie-saka. Og gått langt i å kreve at det minste Viggo Kristiansen kan gjøre på det tidspunktet, det er å vedkjenne seg si skyld. Hvorfor går ikke VG ut og beklager en, en kommentar på lederplass av den karakteren? For det første, har vi, har vi gjort det? Hvis du leser den saken som ble laget, jeg husker ikke helt datoen, så gikk vi ut og kommenterte akkurat den sa, og sa at den var uheldig. det har han skart og gjort ja, det Jeg var uheldig, fordi den var jo uriktig. Men, men det, å, det å legge den totalt flat og si at det var et overtrykk Jeg ja, tror jeg Hannes at det er mer enn i stand til å svare på det sjøl. Men det andre er at vi har allerede gjort det. Den kommentaren er eksplisitt nevnt i, i beklagelsene til VG i denne saken. OK. Du syns du fikk inn et poeng der, nå? Nei, jeg, jeg syns ikke det er noe viktig å, For meg er det ikke viktig å få inn noen poenger i det hele tatt. Dette er en kjempealvorlig sak. Og du finner i de aller fleste medier, så finner du, i alle fall i VG, da, så finner du artikler som ikke burde vært skrevet, du finner kommentarer som ikke burde vært skrevet. Men det, mest, det aller mest påtrengende synes jeg, er at vi ikke tok tak i saken når vi kunne gjort Det Det er jo det som er hovedproblemet. Og jeg må bare si at for min egen del, altså i, da Bjørn Olav Jars første bok kom Altså Jeg kan jo si selv, jeg reagerte altfor sent på den boken, så at det var interessant. Satt jo med makt og myndighet til å sette i gang masse journalistikk. Unnlot å gjøre det. og det er jo, Så dette, her handler det ikke om å vinne poengene, det handler om å lære av det vi har gjort feil. Og det vi ikke har gjort. Det var en annen kar som medvirka her, var Svein Tore Bergestuen, som jo hadde en kronikk i VG som jeg tror heter Tok vi feil?. Som VG valgte å trykke, som var på bakgrunn av boka til Jahr. Hvordan var de interne diskusjonene i VG om den skulle komme på trykk? eller nei? Jeg klarer ikke å huske Jeg vet at Det, det ble sagt at det var en veldig sterk intern diskusjon, men jeg klarer ikke å huske det i det hele tatt. Uh så jeg husker den saken, så kom Bergestuen med den kronikken til meg, og jeg sa at selvfølgelig skal vi publisere den. Og den ble publisert. Om det var noe stor intern diskusjon om det, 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 det vet jeg helt ikke. Jeg oppfattet ikke, jeg syns det var en helt, helt rimelig og god kronikk. Og det var også i et tidsrom der det var litt mer åpent å kunne diskutere barneheiesaken. Mm. sin krimprofil, Mille, er jo tydelig her på den, den kollektive svikten, og opptatt av at dette ikke bare må bli eh, en sånn her og nå-etterpåklokskap. Eh, og og der, der har denne filmen en rolle. og så trekker du allerede nå paralleller til andre pågående straffesaker eh, Særo, som du ser fellestrekk med. Vi skal snakke litt mer om Tenk-saken seinere. Men på hvilken måte skal vi si har dere nytte av den dyrekjøpte lærdommen fra Baneheia-saken i dekningen av Tenk-saken, mener du? Ja, jeg vet ikke om Tengs-saken. Altså, grunnen til at vi trakk inn Tengs-saken, var jo å se altså jeg synes det Den saken oppsto noen i den samme tidsrom på 90-tallet. Det var jo litt like svakheter i etterforskningen, spesielt når det gjaldt uh, avhørsteknikk i de to sakene. Men jeg synes det er interessant å snakke med de journalistene som dekket de, og, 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 lær, og, og høre til de pårørende i de sakene, både Viggo Kristians familien og familien til Fetteren i Hvordan opplevde de pressen? Hvordan var deres møte med pressen den, den gang? Der mener jeg det ligger mye læring for oss. Mm. Og Apropos det, så skal vi snart høre fra redaktøren i Haugesunds Avis hvor han ser læringspunkt etter dette. Takk skal du ha, Gard, for Takk skal du ha. at du fortalte om VGs metode.